God dag! God dag! Hei! Du, gratulerer med nominasjon til biskop i Nidaros. Ja, tusen takk. Hvordan er det? Det er veldig... Det var fint å bli spurt, og det var vanskelig å bli spurt. Ja. Det var vanskelig å... Det er både lett og vanskelig å si ja, for du skjønner fort nå, du vet om hva det handler om. Og så har det vært mange gode tilbakemeldinger på det, og så må man bare ha litt is i magen og se hvordan det går. Ja, det er jo en lang prosess også. Vi er jo bare i mars, og det er jo juni Først kan det komme flere kandidater. Mm, det kan det også. Og tilleggsnominasjon, og så skal det jo være avstemming i menighetsråd og rundt omkring, og prester og andre vigsler medarbeidere, og så får vi jo se hvordan det blir. Mm. Når jeg spurte litt åpent på Facebook, hva er det folk ville ha spurt en bispekandidat om? Så var et av de spørsmålene som kanskje kom oftest, var hvorfor har du lyst til å bli biskop? Og det synes jeg også egentlig er et ganske godt spørsmål. Hva er ditt svar på det, Herborg? Ja, jeg så spørsmålet lå der. Gjennom en lang prosess så har jeg blitt utfordret på en del ting knyttet til ledelse og til kirkelig ledelse. Du vet sikkert at jeg var liksom inne i en sånn loop for ikke så lenge siden Nord-Logodan. Så jeg har jo tid til å tenke gjennom en del av de her tingene. Noen ganger kan man godt snakke litt høyt om kall. Kall kan man jo ha til mange slags ting, og ikke bare de vanskelige oppgavene. Men jeg tenker at gjennom det som jeg har opplevd i mitt presteliv, så har jeg fått noen bekreftelser på at andre tror at jeg kan klare det. Det har vært viktig for meg. Og så er vi kanskje noen som blir litt trigget av utfordringer. Og det tror jeg man må være. Ja. Og så vet du at det er mange slags opplevelser, mange ting du skal være med på som biskop. Og noe av det som jeg synes har vært finest å være med på å oppleve, er alle møtene med mennesker. Ikke bare liksom de der sånne møter med noen om en sak, men altså virkelig genuine samtaler. Mm. Det er en av de virkelig fine tingene. Ja, fordi det har du jo, du har jo jobbet som prest i flere år, og så har du jo vært domprost i Tromsø en periode nå. Og nå er du prost på Stringa i Trondheim. Så du har jo møtt mange mennesker på din vei, men det er jo en litt annen måte man gjør det som biskop. Ja, definitivt. Mm. Definitivt, klart. Og det er også noe med... det er jo sammensatt. Jeg er nok en person som ifra jeg var barn ble oppdratt til å ta ansvar. Mm. Kanskje ligger det noe der også, som gjør at du liksom tenker at ja vel, noen andre tror at jeg kan, jeg tør det. Og så har liksom veiene mine gått den veien. Og både det no man is an island, som vi sier på norsk, og heller kvinne er selvfølgelig det. Og jeg vet og har sett såpass at jeg skjønner at det er et ganske stort samarbeid. Det å være biskop er å være synlig, men det er veldig mange andre gode medarbeidere som er mer eller mindre synlige bak biskopen. Og det er helt uunnværlig, for det er ikke mulig å være det alene. Nei, en biskop er jo både på en måte person, men så er det jo også et embete som flere jobber i eller med. Eller. Ja, nei, fordi jeg tenker også litt på det her, du snakker om å ta ansvar, ikke sant? Og det å gå inn i en sånn lederstilling da, i kirka, og det er jo ikke noe tvil om at den norske kirka har jo vært det har jo hatt en posisjon historisk sett som en utøver av makt, som har hatt stor påvirkning både på samfunnet, men også på enkeltmenneskers liv. Og det å gå inn i lederstillingen i den norske kirke som en bispestilling, aller høyeste grad det, som også det ligger en sterk sånn symbol, tyngde knyttet til, gjør at jeg også blir litt nysgjerrig på hva du tenker om å inneha en sånn maktposisjon. Mm. Det er jo ikke tvil om at en biskop har makt, og at biskopen har symbolmakt. Mm. Og det er en del av det som nok også gjør at folk sier, hvorfor i verden vil noen bli biskop? Ikke sant? Hvorfor skal du bære byrden av det, og hva skal du bruke det til? Mm.
Det ser vi jo en del gode eksempler på hvordan biskoper har brukt den symbolmakten og den oppmerksomheten du kan skape rundt enkeltsaker til å løfte dem fram eller til å gi dem tyngde. Vi kan for eksempel se på hvordan har noen biskoper jobbet med flyktningsspørsmål, eller jobber med miljøspørsmål, eller jobber med spørsmål tilknyttet seksuelle overgrep, for å være med på å sette ting på dagsorden. Sånn kan man også bruke makt, og så må man være obs på den asymmetrien som alltid er der mellom en leder og dem som blir ledet. Og hvis man ikke forholder seg til at det er en asymmetri der, så kan det bli veldig vanskelig for dem som har en leder som ikke er obs på den makten som ligger der da. Ja, for jeg tror jo det de fleste har jeg ikke noen tall på, men jeg tror jo ofte maktovergrep skjer nettopp fordi man er blind for den makten man selv innehar, at noen føler seg på en måte dårlig behandlet, eller at ulike typer overgrep skjer mye fordi man ikke reflekterer over at man innehar en maktposisjon da. Ja, det er bare en sånn observasjon at allerede nå når jeg er prost i Strinda, så kan antagelig jeg og du fortelle samme vitsen, og den blir mottatt forskjellig. Vi er et forskjellig sted i hierarkiet. Sant? Og hvis du blir innsatt som biskop ut på høsten en gang i Nidaros, så vil du kunne fortelle vitsen enda en gang, og så vil du se at det vil høres helt annerledes ut som biskop. For de som hører den. For den som hører den, ikke sant? Men Herborg er jo Herborg, men... Men du nevner jo det her med at man får jo noen muligheter til å løfte fram noen saker, da, ikke sant? Har du noen ting du tenker du vil ha spesielt fokus på i din eventuelle bispegjerning i Nidaros? Ja, kanskje det er litt tidlig å snakke så konkret om det, men jeg tenker nok at noen vet hva jeg står for ellers. Alle kan vite det, og det er fint. Du kan bare google meg. Men jeg har jobbet en del med saker som har tilknytning til Vern- og skaperverket. Jeg har vært forholdsvis åpen på hva jeg mener om det. Nå er jo liksom dette med likekjønn og vigsel og sånt, det er jo en sak som vi er ikke er ferdig med, men hvor det kommer en vedtak. Og hvor jeg tror at det er ganske mye å gjøre nå på å også ha en kommunikasjon hvor man ikke støtter noen ut fordi at de opplever at det omtalte rommet er stengt for dem. Og så tenker jeg at for enhver leder i kirka er det viktig å ta vare på folk, både de lønna og de som gjør ting uten at de får noe pengekompensasjon for det, alle de frivillige vi har og alle ansatte, og sette mot i folk. Og i de neste fireårsperioden så vet vi at det skal bli store endringer i forholdene stått kirke, hva fører det med seg. Her tenker jeg om å liksom holde trøkket opp, og holde varmen på, og skru alle lysene på i alle rom. Det tenker jeg er kanskje en av de store oppgavene, helt sånn uavhengig av hva slags bispedømme vi er i. Ja. Fordi det var jo et av de andre spørsmålene som kom på Facebook i forkant av den samtalen her. Det var noen som lurte på hva du tenkte om det å være prest for prestene. Fordi det er jo en måte å snakke om biskopen på. Ja, det er klart. Altså, biskopen har jo et særlig ansvar for de prestene og de andre vigslestillingene. Ja. Som vigsler, kantor og kateketer, diakoner. Og for de som er i de. Men altså, prestenes prest. Ja og nei. Altså, selvfølgelig også en som skal være der for prestene. Men i det der uttrykket prestenes prest, så ligger det også en fortrolighet som må ha noen grenser. Fordi at i det øyeblikket du vil fortelle meg noe som hører hjemme i sjelesorgen sitt rom, eller noe som jeg skjønner, dette bør man kanskje snakke med noen andre i arbeidsgiveren sin om, så må det være noen andre som kan ta den samtalen videre. Og da er det jo alltid en sånn grense mellom å være personlig og mellom personlig og privat. Så, selvfølgelig skal biskopen kunne ha personlige samtaler med prestene, men det er kanskje viktig å ha en slags kontrakt om hva man går til noen andre med. Nå er vi jo
inne på Facebook og YouTube med den her samtalen som jeg har med alle fire kandidatene i Nidaros. Men hva tenker du om bruken av på en måte, sosiale medier og internett i din gjerning som biskop eventuelt? Ja, så det der forandrer seg jo hele tiden. Noen ting lar seg lett kommunisere med på 90 sekunder. Andre ting lar seg ikke så lett kommunisere på 90 sekunder. Men jeg tror jo at, altså, veldig mange er jo på Facebook, og det er jo ikke sånn at det bare de unge, eller, ikke sant, bestemor har da Facebook-konto og kjære vene. Ja. Det far også. Så det er jo et kommunikasjonsmedium som man kan bruke. Jeg ser jo før meg at så, sånn som det er nå, ikke sant, at det kan være noen sånne sider eller for eksempel Facebook-kontoer som også flere kan være med og administrere, sånn at det er brukbart. Det blir jo et informasjons- og meningsutvekslingssted, men det må jo i hverdagen veies mot hva andre ting skal biskopen gjøre, ikke sant? Du, veldig fint. Takk for at du tok deg tida til denne lille praten. Ja, veldig hyggelig. Så får du lykke til i den prosessen som kommer, både med avstemming og eventuell utnevning. Ja. Fint. Takk. Takk skal du ha. Ja, det er bra.